Endelig er det samisk nasjonaldag igjen. Endelig kan vi feire 6. februar. Det er en gledens dag, selv om årets feiring blir sterkt preget av pandemi og korona. Vi håper og tror at dette blir et unntaksår, og at vi allerede neste år kan feire sammen på tradisjonelt vis. Bare enda litt større og enda litt sterkere enn før. For det er heldigvis den veien det går. Til tross for at det fortsatt skjer trakassering, det fortsatt dukker opp historier som kan gjøre oss både fortvilt og rasende, som trakasseringen av Anne-Marie Dorf på bussen i Tromsø, så er hovedbildet et annet. Arbeidet med samisk språk og samisk kultur blir sterkere og mer tydelig for hvert eneste år. Og det skal vi jammen feire. Det tydeligste tegnet ser vi kanskje rundt denne dagen, men vi ser det også i det små gjennom hele året. De små skrittene som vi kanskje burde feire mer. De som ikke alltid merkes når de skjer, men som er viktig likevel. Ildsjeler som vi har så mange av i vårt område. De som tar språket tilbake. De som snakker litt samisk, skriver litt samisk selv om det ikke er perfekt. Lager doji. Bruke kofta, vise sin samiske tilhørighet offentlig med den største selvfølge. Eksemplene er mange. Da vi i Evenaski, eller Evenes, tok i bruk den nye skolen vår i høst, så var dører og rom merket både på norsk og samisk. Selvfølgelig. Men det ville ikke vært like selvfølgelig for noen år siden. Det var bare ett av mange eksempler på de små skritt vi tar, og fortsatt må ta. For det har vært en lang vei dit vi er i dag, og det er fortsatt en lang vei å gå, bevares. Jeg var til stede på Vardåbike da Sannhets- og forsoningskommisjonen var her i høst. Kommisjonen skal undersøke virkningene av fornorskningspolitikken og gjennomføre en historisk kartlegging av hvordan norske myndigheter gikk fram mot samer og andre grupper i denne perioden. Det kom nye, sterke historier om trakassering, om usynliggjøring, om forsøk på utslettelse av en hel kultur. Det er viktig at disse historiene fortelles. Det er viktig for å bearbeide fornorskningen for oss som samfunn. For oss alle. Enten vi kaller oss samer eller noe annet. Enten vi hører til mest her eller mest der. Eller mest av alt, kanskje hører vi til både her og der. Jeg oppfordrer alle til å fortelle sine historier til kommisjonen. Det er fortsatt tid. Men i dag skal vi feire, både de store og de små skritt. I Evenaski, eller Evenes, har et enstemmig kommunestyre to ganger i året som har gått gjort viktige vedtak om samiske saker. For det første at vi skal avklare vårt forhold til forvaltningsområdet for samisk språk. Om Evenaski skal bli en del av forvaltningsområdet eller ikke. Det har vært litt på dagsorden i noen år, men ble særlig aktuelt etter at Djeljanuri Sokan Tjeldsund gikk inn i forvaltningsområdet i 2020. Plutselig hadde innbyggere i våre to kommuner og i våre felles bygder ulike rettigheter i møte med kommunen sin. Prosessen pågår, og beslutningen kommer deretter. Vi skal ta dette som passer i ro og mak med gode, inkluderende prosesser underveis, før vi trekker vår konklusjon. Jeg ser fram til det arbeidet. Så, før jul vedtok kommunestyret formelt å søke om å få fastsatt Evenaski Sokan som offisielt samisk parallellnavn på Evenes kommune. Søknaden avgjøres av Kongen i statsråd. Jeg regner med at vi kommer til å få den innvilga. Vi har brukt navnet lenge. Men like viktig er det at vedtaket om samisk parallellnavn var enstemmig, og det ble gjort med begeistring i kommunestyret. Det er jeg veldig glad for, og det er også grunn til å feire. Et lite skritt, men også et viktig skritt. Det går heldigvis i riktig retning. Når man ser tilbake noen år, ser man en stor endring. Og det som var uvant en gang, er blitt selvfølgelig. I år er det 40 år siden vi fikk Gro Harlem Brundtland som vår første kvinnelige statsminister i Norge. Det var banebrytende.
Siden er det blitt like selvsagt at statsministeren kan være kvinne som mann. Selvfølgelig må det være sånn. For noen år siden var det oftest en liten markering på denne dagen. Noen færre steder enn i dag. Gradvis er feiringen av dagen blitt til samisk uke flere steder. Det er en flott utvikling som vi skal bidra til blir mer tydelig også hos oss. Så derfor er det så viktig at vi feirer den samiske nasjonaldagen 6. februar. Hvert eneste år, og også i pandemiens år. For at det er hyggelig, naturligvis, men også fordi det fortsatt skal gå i riktig retning. Så derfor, i anledning dagen til alle sammen på vegne av Evenes kommune, Evenaski Sukan, Liku Beivin, gratulerer med nasjonaldagen.